Hei sann, du glad i snø? Det ikke alltid det så mye snø her hvor jeg bor. Kanskje det det hos deg? Men jeg lurte på en ting. Går det an å lage kunstig snø? Ja, vi vet jo at man gjør det ute i kunstløpet på vinteren, men kan man lage kunstig snø innendørs når som helst på året? Se her. Her har jeg med meg et glass med vann, og så har jeg med meg en bolle med et stoff som ligner på bomull. Men om vi heller vann på bomull, så blir det bare til en våt kledd. Det kan du bare forsøke hjemme. Men hva skjer om jeg heller vann på dette stoffet her, tro? Ja. Se. Først så trakk det seg sammen, men nå ser jeg faktisk at det vokser litt. Og blir større og større igjen. Jeg kan faktisk ta og, hvis jeg vil, kan jeg ta det opp. Ja, det tøft, eller? Så kan jeg faktisk lage en snøball. Ser du det? Det blir mer og mer. Det blir større og større. Dette stoffet her, da, det et stoff som kalles for polymerer. Og det klarer å trekke til seg store mengder vann, og så beholde det vannet inni seg. Og så vokser det, og så blir det større, større enn det var. Det tenkte jeg på når jeg så denne filmen om Jesus som metta 5000. Gud, han ekspert på å gjøre mye ut av det som lite. Han har skapt verden på den måten. Et lite barn, det blir til et stort menneske, og et lite frø, det kan bli til et gigantisk det. Det synes jeg fantastisk å tenke på. Iblant så kan det vi kan gjøre, eller det vi kan gi, det kan kjennes så lite ut. Akkurat som den gutten som kom til Jesus med 5 brød og 2 fisker. Men Jesus han velsigner det, og så blir det mat til over 5000 stykker. Jesus han kan også ta det lille vi har, eller det lille vi kan gjøre, og så kan han gjøre at det vokser og blir stort, ja, mye større enn denne snøen her. Det kan vi få lov til å tenke på i dag. Et lite smil, et oppmuntrende ord, et besøk, en liten bønn, en enkel god gjerning. Det skal du ikke se smått på, men du kan be om at Jesus skal velsigne det. Og han gjør mye ut av det som lite. Tenk på det. Må du ha det bra.